Nå har utbyggerne, politikerne, alle egentlig en stor mulighet til å etablere en utvikling med stor miljøeffekt uten kostnad. Det å bygge med tre koster stort sett ikke mer enn å bygge tradisjonelt. Det norske markedet for massivtre har økt kraftig. Prognosen i 2013 tilsa at vi skulle ha et volum i Norge på 22 000 kubikk i 2016. I virkeligheten ble det 37 000 kubikk. Hvis vi ser på Skog22-rapporten som ble utarbeidet av departementet, så er det jo store muligheter. Og hvis vi tenker oss at vi bare eksporterer, så er det ca. 80 milliarder over en 20-årsperiode. Hvis vi tar det i full produksjon og muligheter til verdiskapning, så er det altså 3600 milliarder. Det å bygge med tre kan si at det effektiviserer byggeprosessen, og det gir gjerne korte byggetider. Bjørkelangen skole som vi står i nå, den overleveres 2 måneder før planlagt. Studentboligene på Remmen i Halden ble overlevert 4 måneder før planlagt. Videre så gir tre i ettertid et positivt miljø for de som skal jobbe eller bo i den trekonstruksjonen. For å ta ut det fulle potensialet som tre i bygg innebærer, så trenger vi i store deler av bransjen en holdningsendring og en nysgjerrighet på å se nye måter å bygge bygg på. Vi har de siste 10 årene jobbet med ca. 150 prosjekter. Av disse er det blitt realisert 40 store byggeprosjekter i tre. Dette hadde ikke vært mulig uten tresatsningen i Innovasjon Norge.